Se der. Hallo folkens. I dag er jeg på plass i det som jeg kaller for den lille vika. Og se så fint det er ute her. Klokka er nå 3 på natta. Det er varmt og vindstille. Sola har nettopp tittet fram bak fjellet der. Bak meg her så kommer det ut en liten elv eller en stor bekk, kall det hva du vil. Det er altså ikke en gytebekk. Det er jeg helt sikker på, det har jeg sjekket med oppsynspersonell her i området. Dette er ikke en gytebekk. Etter brua der så går det basically rett opp. Det er ikke mulig for noe fisk å komme noe særlig lenger enn opp til brua her. Og det er der sjøen går nesten opp til brua der når det er fullt. Så her er det fritt fiske. Dette er sjø. Nede i munningen der så står det en kar. Han heter Stian. Stian Knudsen. Det er en kar som jeg har blitt kjent med via sosiale medier. Og vi prøvde å møtes her oppe i fjor. Det klappet ikke, men i år så fikk vi det til. Og han er en kjempetrivelig kar. Snodig hvordan folk med felles interesse finner fort tonen. Han er fiskefrik. Han bor i Østfold og har kjørt opp hit for å fiske, han også. Så skal vi gå ned og hilse på Stian og høre om han har fått noe. Stian er også YouTuber, for å si det sånn. Oi! Dæven! Nå! Det hender jeg så smøller nå. Jeg var med og sett på Vil ikke ta. Ja, nå må du kaste fint, Stian, for nå er du på YouTube. Nå må du kaste fint. For nå er du på YouTube. Dette er for Stian. Han nå tror jeg vi kan klassifisere som en fiskefrik. Hæ? Fiskefrik, fiskenørd. Fiskenørd. Er det noe liv uti her da, Stian? Nå er det litt stille. Det var jo en som vaka nettopp. Han vil ikke ta? Nei. Neste gang? Neste gang litt senere. Det blir bra her nå, tror vi. Så han Stian, han har en YouTube-kanal fra før. Den heter Knutseren. Knutseren heter den, men du kommer med en ny kanal etter hvert. Ny kanal kommer etter hvert. Den har ikke fått navn ennå? Den har ikke blitt døpt ennå. Nei. Men når jeg lager denne filmen, så regner jeg med at han Stian har bestemt seg hva den kanalen skal hete, så da kommer jeg til å legge opp en link i beskrivelsen på denne filmen til den kanalen hans. Så kan dere gå inn og kikke der. Hva blir det på den kanalen? Da blir det vel stort sett fisking. Det blir fisking, ja. Ja, jeg hadde en tanke om at det kunne bli det. Og litt fluebinding. Og litt fluebinding. Og hva er det du fisker da, Stian? Det er for det meste sjøret jeg fisker. Sjøret, ja. Ja. Og da er det i hjemlige trakter Østfold og Sverige? Hjemlige Østfold-trakter og svenskekysten. Og så litt i Nord-Norge om sommeren? Ja, så er det den årlige Nord-Norge. Ja, litt sånn som meg. Ja.
for jeg er i vest. Ja, da har vi hele Norge. Så ta en titt på den, folkens. Det blir spennende å se hva Stian kan få til etter hvert. Så, skal du få lov å fiske videre, Stian? Det blir helt sikkert bra når Stian får gang på den nye kanalen sin. For Stian er en veldig trivelig kar. Han er også en flink, dyktig fisker og en dyktig fluebinder. Pluss at han er en artig type. Så, det blir bra. Og nå skal jeg også begynne å fiske. Det var her jeg var i fjor. For de av dere som har sett den filmen som når jeg var her i fjor, det vaka altså i ett bankene, helt sinnssykt. Aldri opplevd noe lignende, men de ville altså ikke ta. Prøvde alt de hadde av fluer. Ikke snakk om at de ville ta. Det vaka så mye fisk. Det er også i år veldig varmt i Finnmark. Det har vært de siste 4-5 dagene har det vært veldig varmt. Det har vært 30 grader flere steder i Finnmark. Kautokeino var det 34 grader i går. Det er ikke 34 grader her. Det er et par og 20. Det har kommet litt vind som er litt kjøligere enn det det var tidligere i dag, så det er ikke så gærent. Men jeg står altså med bare shortsen i vadebuksa og en tynn flis. Så prøver meg på den samme flua som funket bra sist jeg var ute fisket sjøørret for noen dager siden. Se om de vil ta den uti her. Satser på det. Greia er jo det her i Finnmark, at selv om det blir varmt Selv om det er varmt i lufta, så blir det ikke veldig varmt i sjøen. Det gjør det ikke. Det tar litt tid i hvert fall. Så det er litt småkaldt med bare shorts innenfor vadebuksa. Men jeg har jævlig lyst til å prøve en tobisflue. Ja, jeg tror jeg skal det. En svær en. Jeg satt og tenkte på det i stedet jeg også. For du sa jo at han gulpa tobis den der ene du fikk. Ja, det var jo godt. Ja, sant? Så serverer vi dem noe små. Jeg vil ikke ha det. Ja, nå skal jeg prøve med noe helt annet. En stor tobis jiggy. Nå fisker jeg med en liten rekeflue til nå. Jeg har hatt natt, men la oss se hva som skjer med en stor tobis jiggy. Tobis jiggy. Det blir verre å kaste da. Lettere å slå nedi med en tung flue bak enn en lett flue. Den rette sorten. Det er feil størrelse. Der slapp den nå. Men han tok på jiggy, ja. Tobis jiggy.
Jeg har flua mi der! Det var rett ved siden av flua mi! Jeg går alltid og så lurer jeg på, står kamera på eller står det ikke på? Ja, hvordan finner du ut av det? Jeg skrur det av og på. Ja, det gjør jeg også. Og så har jeg, noen ganger så har jeg faen meg tenkt at jeg fått en fisk. Ja. Og så har jeg fått den inn og tatt den i hoven, og så, kanskje kakka den hvis det var en pukkellaks. Ja. Så skal jeg skru av kamera, så går kamera på. Ja, det er kjedelig. Nå skal vi prøve oss på pukkellaks da. Så hva er noe av det uten her. Klokka er 5 om morgenen. Det er den eneste tida som egentlig går an å fiske akkurat her, for her er det tjogfullt av folk hele dagen. Det er langt ut på kvelden. Og det er jo best, synes jeg da, å fiske her når det er fjerde, og det er fjerde nå klokka 5. Øyeblikk. Jeg har ikke sett noe pukkellaks ute, men jeg vet jeg har tatt pukkellaks her for noen dager siden, så ja, han er nok her. Men det er ikke sikkert at det er noen store mengder av. Det er jo når du treffer på pukkellaks i store mengder at du virkelig kan få mye fisk, og at det er lett å få. Er det en og annen uti her, så er det ikke nødvendigvis enkelt å få de da. Så det gjelder å finne pukkellaks i mengder. Det sier seg selv at hvis du kaster uti her, og det er 1000 pukkellaks uti her, så er det ganske god sjanse til at en av de har flua di. Er det 100 uti, så er det kanskje også god sjanse, men er det ikke mer enn 10 uti her, så begynner sjansen å bli litt mindre. Men det kan være alt ifra 0 til hundrevis uti. Antar det. Det vet man jo aldri egentlig da. Jeg har ikke sett noe vak ennå, så det tyder jo på at det er ikke tusenvis uti i hvert fall. Sannsynligvis ikke hundrevis heller, men det er bare å prøve å se. Det er sikkert noen ute i hvert fall. Det har jeg tro på. Strømmen er litt sterk, synes jeg ennå. Det er jo det kommer ut 3 små elver inn i enden her. Så de har jo en viss vannføring, men det vi ser her nå, det er mest sjøvann som kommer ut. Det tømmes ikke like fort der inne, det er lett å se nå. Det er jo 1 meter forskjell mellom her og der inne. Så nå snur det jo øyeblikk her ute, men det tar jo en stund før det kommer opp til det nivået som er der inne. Selv om der fortsetter det jo å synke. Så her vil strømmen gå, altså strømmen som kommer ut, fossen, vil gå ned og ned og ned, helt til sjøen kommer opp. Alt dette her er egentlig tidevann da, sånn sett, pluss noe vann fra disse 3 elvene der inne da. Det er 3 bitte små elver. Det som er greia det er jo at fisken går ikke opp fossen nå. Så det er fisken som kommer sigende her nå, som skal inn i disse elvene, og som vil innover. Både pukkellaks og sjørøye og laks vil jo innover til disse elvene. Men den stopper nå her. Og så med en gang det blir flo og sjøen kommer opp på samme nivå, så fyker de inn. Så blir de borte. Men nå stopper de opp. Så nå hoper det seg opp med fisk her. Kan hope seg opp med ganske mye fisk her. Fisk på noe, man tror. Det er ikke pukkel det der? Ja.
Laks eller sjøørret? Det må være laks. Det er ikke pukkel, så det... Han er ganske fin nå, er det ikke det? Men er det laks eller er det sjøørret? Det er laks. Det er laks, er det ikke? Det er sjøørret. Å, fy faen. Det er sjøørret. Det må være 2 kilo, den. Det må være. Det er jo feit som fy. Å, fy faen. Han er baitfish. Rosa baitfish. Han er over 2, den der. Ja, det må være. Ja. Han er rundt 2. Ja, det må være det. Så bobilen min står da der borte, og rett ved siden av så står det en varebil, og så står det 2 personer der. Han ene av de er Stian, det er han i svart. Han holder nå på å lære en tysker å fiske med flue. Han har vært av gårde og kjøpt seg fluestang nå, mens han så Stian fikk fisk her for noen dager siden. Det er litt kult. Vi har vært og fisket en annen plass tidligere i dag, og da fikk Stian en skikkelig fin sjøørret på rundt, ja, var rett over 2 kilo. Så det var bra kast. Oi, oi, oi! Nå står jeg altså på mer eller mindre på kanten av Marbakken ut forbi denne bekken. Ut forbi her er det garantert fisk. Ikke sikkert de vil bite for det, men det er garantert fisk, altså. Forbi Marbakken her. Det er sikkert bra. Der var han, gitt. Det er noe med litt størrelse på. Jeg ble så forfjamset, for det var en annen fisk som vaket rett ved siden av.
Men så var det en annen. Det var en fisk som tok min flue, og så var det en annen som vaka. Jeg skjønte ingenting, jeg. Ja, det er fin fisk. Det er kilosfisk i hvert fall. Ja vel, så det, ja. Oi, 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 oi. Det er fin, den. Herlighet for en torpedo. Se der. Der var den, gitt. Har du sett? Har du sett? Skulle det lykkes for meg også da, endelig. Herregud. Endelig. Det er en flott fisk på godt over kiloen. Ja, han har slukt den også, det var ikke håp for den uansett. Jeg sitter langt ned i fjellene. Au! Finn den. 50 centimeter. Der var den. Og der er det nettopp var. Som regel så er det for sent å kaste der han har vaka. Men man må jo kaste tilbake uansett. Så nå er det bare. Det gjelder liksom å treffe fisken akkurat i det de kommer opp. Det var det jeg gjorde når han beit. Da var det flere fisker som kom opp. En gikk i lufta, en tok flua mi, kanskje var det enda flere der. Ja, nå har jeg altså satt på en sånn en, kaller det tobis-jiggy igjen. Sånn en. Se om de vil gå an å få på den. Den fisken som jeg fikk for litt siden, den tok jeg på en baitfish, eller surf candy, som han Stian har laget. Kom pinnene. Det er 2 pinner som driver og fisker mye her. De okkuperer hele denne her bekkemunningen hele tiden mens de er her. Så. Det har ikke noen andre kommet til da. Sånn er det bare. Men nå står jeg her. Og da kommer jeg ikke til å flytte meg heller med det første. Det er vel nesten på kanten til å være litt lovlig tett å stelle seg så tett, er det ikke det? Det er bare jeg som er litt sær. For jeg går jo her og kaster i vifteform. Men jeg kan jo ikke kaste vifteform bort til høyre nå, det er jo da, for da kaster jeg jo over lina hans. Og da står det jo veldig litt tett. Jeg var nå her først. Jeg står nå her. Så jeg hadde ikke stelt meg så tett.
med noen jeg ikke kjenner. Det hadde jeg ikke. Må nå stå en kastelengde unna i hvert fall. Han gjør ikke det, han der. Står 15 meter unna. Usikker på om jeg forstår svensk eller hva han gjør. Eller norsk for den saks skyld. Men det driter jeg langt i. Og så jeg vil kaste til venstre nå, i vifteformen min. Så tar jeg jo han i bakslengen min. Så han står for tett. Det er ingen tvil. Oi, steikje meg. Hva er den? Det var en svær følgefisk etter. Det var rett her. Holy shit. Nå er det ikke noe sikkert. Nå er en kilo pluss. Følte etter helt inn. Jeg så ikke at han var ektere før jeg tok opp flua egentlig. Så måka jeg bare ut igjen når han var etter en gang til. Nå er klokka 3-ish på natta. Det fjærer. En full fjære i 60-tida. Og det er helt aldeles nydelig. Helt vindstille. Det er varmt. Sola har nettopp tittet fram rundt fjellet der. Og det vaker en og annen fisk. Det er ikke noe sånn kjempe-action uti her, men det er en og annen fisk, og det vaker nettopp en her. Det vaker en svær en der borte. Det er fisk i området. Så ting er bare helt nydelig, for å si det mildt. Helt perfekt. Helt nydelig. Hvis den kan få en fisk eller to i tillegg da, så er det bare helt perfekt. Så lenge det er vak og håp, så storkoser jeg meg altså aldeles når det er sånn som nå. Det kan ikke bli bedre, altså. Det er stille og fredelig, alle andre ligger og sover. Det står en kar der borte, det er Stian. Jeg har bobilen min rett bak meg, og Stian han har hjemmemekka bobil, for å si det sånn, eller han har varebil med hjemmemekka sengen i. Han står rett ved siden av meg da, der bak. Ja, vi har en bil imellom oss. Dette er bare en helt nydelig plass, og nå har vi vært her. Jeg har jo ikke kontroll på dager og netter, men jeg har vel vært her i litt over et halvannet døgn nå. Og skal bli et døgn til, har jeg tenkt. Det er bare helt fantastisk å bare ligge her og campe og fiske litt og slappe av litt og sove litt og ja, i godt selskap. Det kan ikke bli noe særlig bedre enn det, altså.
Her kan man få fisk alle døgnets tider. Det gjelder bare å følge litt med og se når det er action. Og så fisker vi når det er action, og så slapper vi av når det ikke er action. Bedre blir det ikke, altså. As good as it gets. Oi, var det et napp? Det tror jeg selv det var. Det er noen småtasser uti her også, som driver og napper i flua. Det var sikkert en sånn en, altså. Der var den igjen, vel. Et eller annet. Nei, han var en snau kilo. Han var en snau kilo. Jeg tror faen ikke kameraet var på. Jeg tror ikke jeg hadde på kamera. Han har hatt flere napp i tillegg. Rosa reke. Han nappet først en gang. Så nappet han snøret ut av hånda mi. Og så fortsatte jeg bare å dra, så tok han igjen. Der. Kanskje litt større. Jeg fikk nettopp en nå, men da tror jeg ikke kameraet var på. Men nå er det på. Det er jeg ganske sikker på. Oi, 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 oi. Den må være større, denne her. En kilo pluss dette her. Oi. Det er omtrent det samme, det er rundt kiloen. Jeg tenker vi skal la den nå gå. Da får kroken av på en fornuftig måte her. Du bare roer deg litt nå, kompis. Det er en aldeles nydelig fisk, dette også. Ja, du må slappe av litt, kompis, så jeg kan få ut flua. Oi.
Se på den. Temmelig lik den forrige. Rundt kiloen. Hva er det du har på, du, da? Hele boksen, ja. Ja, det gikk over til den styrkehoskolen. Den lilla? Ja. Det er navnet på den Styggebjørn. Styggebjørn. Men er det et mønster du har kommet på selv? Ja, det må jeg bare finne på selv. Ja. Ja, men du må gi den et navn da, så har du din egen. Det er kult, det. Styggebjørn. Styggebjørn. Ja. Jeg er da tilbake på med en helt klassisk rosa reke, sånn som jeg pleier å fiske med om våren. Ja. Hjemme. Ja. Den tar dem, altså. Fin, den er. Det er en kjøpeflue, den der da. John Shrimp heter den på skipfiske. John Shrimp. Yes. Åh. Kjenner jeg begynner å bli sulten, jeg. Ja. Men det var mat med noen kjøttboller nå. Kjøttboller, ja, det er ikke så lenge siden jeg spiste kjøttboller, men altså jeg tror jeg spiser dobbelt så mye som jeg gjør til vanlig. Og jeg tror ikke jeg legger på meg. Nei, det bruker mye kalorier når du fisker. Jeg tror du bruker ekstra mye når det er kaldt. Ja, det gjør du også. Og når du står timesvis i kaldt vann, det er klart du må bruke energi for å holde deg varm. Så blir vant til å legge seg etter dagen. Legge seg? På dagen, ja. Jeg vet ikke å legge det. Sove på dagen. Det blir vel noen blunder i stolen i løpet av det neste døgnet, tenker jeg. Jeg har ikke pusset tennene nå på par-tre dager, ja. 3-4 dager. Det blir litt sånn på tur. Det er mange som spør om hva slags kamera jeg bruker og hvordan jeg får til dette greiene her. For at denne stangen blir jo usynlig. Ja. Det er ganske kult. Ja, Stian. Det er jo... Vi har det ganske fint her oppe i nord. Det var ikke vondt. Det kan ikke bli så mye bedre enn dette her. Her sitter vi altså midt på natta. Sola er ganske høyt på himmelen. Det er varmt. Det er ikke noe vindstille. Vi har denne flotte vika foran oss, som vi er helt alene. Det er noe bedre. Det er fisk uti. Og så har vi gifler. Og litt sjokolade. Åh! Det var der du sto for ikke lenge siden. Det var 2 bak etter at vi gikk opp og satte oss. 1 rett der hvor jeg sto, og nå 1 rett der hvor han sto. Det er typisk. Men se denne vika her, folkens. Der vaker det borte ved berget også. Det var helt nydelig, ja. Hvis vi er heldige, så kommer det seilende noen valer forbi oss også. Der vaker det igjen, ja. Yes, I got two nice sea trouts. They were not very big, but they were around a kilo each. Pretty good. Yeah. I
was so tired because of all the traveling, so I had to sleep. Yeah, you have to sleep sometimes. Yeah. That's the problem when you're here. The problem is that the best part to fish is during night, because then there is less people, less wind, and it's beautiful to fish. Then come daytime when you need to sleep, it's too hot. Yeah. Luckily now it's not that hot. Not that hot, but it's still it gets very hot in there. Yeah. And the black car also. Yeah, I'm sure it does. So it's hard to sleep for me. So I don't get. Where the fish is active, like where they're jumping a lot, or you just blind casting? I was just blind casting actually, Okay. and it was in the area around the creek. Okay. It's been not too many fish jumping during the night. Kind of slow, and the last couple of hours have been very slow. So the other two fins were just here. Yeah, they just came. They came and left. They left already. Yeah, they left already. Okay. It's completely dead. Yes. Ja. Until next time. Takk for denne gang. Ja. Ses vi. Ha det. Ha det bra. Der kjørte Stian. Og det skal jeg også gjøre øyeblikk. Og her et par kast til her. Alltid et par kast til, vet du.